Jeg på Moldejassen i Molde, og byen bærer litt preg, tror jeg, av gårdsdagens jassing. Litt sånn hangover-stemning. Så da tenker jeg vi frisker opp dagen litt med et aldri så lite moradøtt. Moldekunst. Jeg skal hoppe derfra. Der. Tre meter. Tre meter var det. Så det var 3. desember. 3. desember. 3. desember. Tre meter. Molde klar for en ny dag med jazz nå, så vet ikke jeg, altså. Sola har i hvert fall vist seg. Sola har endelig vist seg. Da er jazzen offisielt redda fra hangover, og jeg er bløt.